da han skrev «Vi er en nasjon vinner». Henrik, hva var tankene dine bak denne sangen? Tankene mine bak denne sangen? Og at de små er også en nasjon. De er med på å forme landet vårt. Og vi må behandle dem på like linje som oss selv. Videre snakket jeg i sangen om hvor vakker Norge er. Og hvor mye, altså, jeg vil aldri flytte fra dette landet. For det er liksom her jeg hører til. Den vakre naturen vi har. Og, altså, jeg vil elske det til min død. Jeg vil aldri bytte det mot et paradis. Carpe Diem, og vi skal høre med dem hva budskapet i sangen deres er, og ja, de skal fortelle litt. Ja, vi skal framføre låta vår Påfugl. Det en jævlig fet smutsang som vi lagde etter tragedien 22. juli. Altså, det er jo synd det der, altså, men vi klarte å få en veldig bra sang. Det handler om bare å stå opp for seg selv og bare eie og pone og alle andre. Ja, og det viktigste budskapet er kanskje påfugl nå, altså helfugl i India, der vi kommer fra. Ja, vi kommer fra India, det er liksom symbolet på liksom, masse å være blomst, det å gå fra en kroke, jævlig stygg kroke, liksom, blir en stor påfugl. Og det synger også om jeg da, jeg er liksom svart for de hvite, og hvit for de svarte, så jeg er liksom en mellomting, og min mor, også det som vi synger i sangen, at hun har bedt meg å reise meg opp og drit i alle andre, og rasisme er noe dritt, altså. Ja. Det er det som er budskapet, og bare, og alle de som mistet noen kjente og kjære i 22. juli, liksom. Vi viser finger til den jævel, rett og slett. Bare fuck han der, og alle skal bare stå på seg selv og bare blomstre videre i livet, altså. Ja. Jeg glover din min har vært jeg med serpen. Men sangen er følelsesløs. Og blokkene vi bor i er kvalt i token. Jeg en påfugl. Jeg en påfugl. Jeg en påfugl. Jeg en påfugl. Jeg valgte flyktning bo i dårlig råd. Kommasses fra min kåk opp i Hong Kong. Og det er måten jeg nå. Hvis jeg gråter når jeg gråter der. Og på måten klokken leker påfugl og bråk. To flotte innslag med Carpe Diem og Henrik Wergeland, som har sunget hver sin sang, Påfugl og Vi er en nasjon vi med. De to tekstene er egentlig veldig like hvis man sammenligner de, fordi begge handler om at alle må være samlet i en nasjon, og at alle sammen er like mye verdt uansett. Nå skal vi høre med dommerne hvem de synes var best av de to innslagene vi har hatt i dag. Herregud, helt gutta, det var helt rått i dag! Ja, helt enig, altså, det var helt synssykt, alle bare kom inn og bare eide seg helt. Ja, altså, teksten til Carpe starter jo med en beskrivelse av en grå hoodie og en følelsesløs betong, og at blokkene den bor i er kvalt i tåke, og selvfølgelig sammenligner vi det med noe trist og dystert, og det gir oss rett og slett en veldig trist følelse. Og så klarer vi bare å fri hele driten rundt, altså det var helt fantastisk hvordan vi bare sitter igjen på slutten og låter med god følelse, liksom. Den hellige fuglen i India, påfuglen, og så viser farger og glede, og altså, de som tør å skille seg ut og gjøre sine svakheter om til trygghet og styrke. Så vel, er sånn til Josef når han forklarte at han har skilt seg ut, men allikevel har han passet inn, og de får inn rasisme og en viktig sak nå i samfunnet, og ja, at man skal være stolt av hvem man er. Det er veldig viktig. Og Henrik Wergeland da, hva synes dere om den sangen og måten han har... Jeg synes han er så fantastisk. Han kommer ut med et sånt budskap som bare... Du føler at han elsker virkelig dette landet han bor i. Og jeg får en sånn skikkelig nasjonal følelse. Ja, helt enig, altså. Det er bare selvtilliten på Norge her på topp. Det er liksom der, liksom. Måten han beskriver landet på... Grønne enger og blå himmel, og at han liker vinter like mye som sommer, og at man skal sette pris på hvor vanlig dette er en ekte norsk borger, altså. Noe som jeg også synes er bra er at han har med litt sånn at de små er altså en del av nasjonen. Ja, at de er like mye verdt som oss. Det er veldig viktig. Men hva er likhetene? Er det noe vi kan
sammenligne med, er det... Altså, sånn sett er det to veldig like... Like sammenlige, fordi at på en måte, det er Carpe Diem om denne sangen etter 22. juli, og det bare styrker nasjonalfølelsen vår skikkelig, altså. Det var, dette er på en måte den nye nasjonalsangen, så det er på en måte to sanger som handler om nasjonen vår, da, liksom. Og hvor vakkert Norge er, ja. Ja. Helt enig. Vi står sammen i tykt og tynt, liksom. Men jeg tror vi må komme frem til en konklusjon, da. Jeg tror, vet du hva? For første gang i Norske Talenters historie sender vi begge bidragene videre! Men hva jeg helt enig i? Gutta! Vi har to deltaker!